Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. I dag, folkens, i dag har vi fått telefon ifra han der bonden vi fikk oss jobb hos. Så i dag er det første dagen han vil at vi skal komme til han. Så det er greit. Jeg har pratet med en Akbar og en Frank i dag. Så vi ble enige om at jeg skulle ta med meg traktor og henger, og så skal vi møtes borte der. Så får vi prøve oss å få orden på dette da. Og da bare prate på at helmen skulle presses til slutt da. Så det er jo fint. Da har vi litt ekstra å ta oss til i dag. Så får vi se hvor godt vi får betalt til slutt da, når vi er ferdig. Men da skal jeg få til å presse. Skal jeg ha to lastapparat, tror jeg? Nei, det kan jeg få sitte på. Det må vel bæres noe bunt til slutt, og da er det greit å ha det med, så slipper jeg ned at enkomst bærer for å hente det. Så da skal vi se. Slik. Da skal vi komme oss av gårde. Jeg har diesel, ja, så det er bra. Det hadde vært greit å få på noe hvis det hadde begynt å nemme seg tomt. Hermed, jeg har fått pratet med en entreprenør som skulle komme ned og ordne litt. Så det blir bra, da blir det gravd litt der, få javnet ut litt og noe slik. Så får vi se. Det står vel ganske høyt i prioritering om å få på et nytt skur. For dette skuret vi har, ja, det vet jeg ikke, da må dere bare rydde opp. Det var jo, ja, dragerne dine der er jo over, og taket lek, så det er jo ikke akkurat noe særlig bra skur. Så da er det greit å få noe ordentlig som vi kan lagre utstyret i, uten at vi får ødelagt noe. Skal vi se. Jeg kjører her, jeg vet det er en vekskjørt, men det kommer ikke bil, så bare ikke burken, ser du, så sånn, hahaha, det gikk. Jeg tror jeg kjører rett nå. Her er det noen. Det er Frank. Der var det noen da. Hæ, det er noe trafikk her. Skal vi se om de er bort her. Og så var det inn her. Slik. Da er vi fremme. Vi må se om han der Akbar-fisen har møtt opp. Ingen her. Men, har han ikke kommet enda han? Nei, nei, det var greit. Da får jeg tid til å slappe til litt da, før den kommer. Det! Hallo? Har du vært og støle nå? Nei, jeg har vært og handle. Fy flate. Ah, nå har du brukt opp penger inne, skjønner jeg. Nei, ja, jeg har ikke det. Fytt i katta. Ja, ja. Ikke dumt. Nei, nei. Morgen. Morgen. Men, hvem skal kjøre skurtresker? Han kjører jeg. Ja, det kan du gjøre da. Hvor er det han har siloen sin enda? Jeg kan... Ikke den bort på her da? Usikker, man kan jo bare gå inn og spørre da. For da tror jeg bare... Jeg tror ikke det er der. Det her, tror jeg. Her, ja. Det er vel her, ja. Ja, det er det. Så her kan vi bare ha det inn, da. Men det er greit. Da tenker jeg da at da er det kanskje lurt om jeg, mens du fyller maskinen først, da, om jeg henter pressa med meg en gang. Ja, det kan du gjøre. For da blir det da helmbunter. Ja, men det er bra. Nei, men da skal vi ordne litt med oss. Bare se oss med snart. Sånn. Da får de ikke se noe kontor ikke har gjort på en stund. Lol, not. Neida, men dette her er helt innenfor det å presse litt. Det går litt lenger på strengen før en har full bunn, så det er jo fint da. Hvordan var det å kjøre den skurtreskeren der, Akbar? Ikke dumt. Riktig merke, vet du. Ja. Den så veldig fin ut, og man bare nesten så seg igjen i den der. Jeg prøver å tenke meg litt om da når jeg legger ut bunter, så ikke det skal bli problem for en Akbar bakke her.
flatter dem sånn som jeg flatter deg, ja, vet du. Åh, ja, du gjør det du, ja. Din gauder. Ja, du, kapten Skrukk. Du! Du er bestemor Skrukk, du. Nei. Jo. Nei. Jo. Her har han drevet og svinget. Ja. Gjør det rett opp og ned nå. Frankeren står der. Det kan du gjøre. Du kan jo, hvis du hører med på Walk-in Frank, så kan du jo plukke litt bunt da, mens du venter på at nattbar blir full. Så har vi litt effektivitet i dag. Det blir nok med bunt, ser jeg så. Kanskje vi kunne fått løy til å beholde litt bunt, eller sånn? Ja. Hvis den ikke trenger alt selv, da. Altså, vi kunne bare putte det ned i det ene skuret, hvis du trengte plass. Ja. Det er bra. For, ja, skal vi ha dyr i litt av nærmeste fremtid, så trenger vi jo det. Ja, Eon... Roger trenger jo ikke helm, da, ettersom det skal være ute med. Nei, men jeg lurer på om jeg setter på litt musikk, så kan de ikke sitte og se litt på jobben, så slipper de ikke noen sånne der cutscenes-episode i dag, så får de ikke se delke med Dream. Så da prates vi snart. Sånn, folkens. Nå er vi ferdige med innhøstning, så nå skal vi ta oss og få herve opp dette jordas, da. Og plukke stein. Fy flate, doktor! Hva? Å, mye stein! Ja, det tror jeg på. Å, madre mio. Vi kjører noen stein i dag, ja. Ja, moro det, da. Skal vi kjøre og bare svansere til, for at vi gidder ikke drive med steinplukker nå. Blir det før mye, og at det går for lang tid å svanser opp, så viser det seg noe annet, da. Ja, steinplukker hadde den ikke, så det... Han hadde ikke det, nei. Nei. Nei, men det gikk fint dette her å svanser det, faktisk. Jeg er ikke så kjapp med det, men det er jo greit nok. Passer på å ikke kjøre bort inn Frank, så slipper jeg at han blir sinnet på meg i dag. Nei, men dette gikk fint, det er faktisk akkurat, så da er det greit. Skal ikke jeg klage igjen. Ja, det.
Går det an å kjøre en og kjøre gammel setor? Det var det, ja. Ja, du er jo glad i denne der McCormick-en, du. Ja. Det er vel en av de første yndlingstraktorer du har hatt inne, er du? Ja. Er det? Ja. Nei, men det er fin traktor. Det er sånn nytt, så er den her tøff. Ja, han er det. Alle vet jo hva slags yndling jeg har inne her, så det trenger vi ikke si en gang, så. Sånn masse feil og sånn. 8S'en, ååå, det er fin traktor. Det var heldigvis ikke mye stor stein her. Oi. Så nå var det innenfor eller dette her da. Skibisjo. Ups. Hvis jeg bøyer den steinsvann som enda blir en fryktelig sinnet mann. Men det er jo slik jeg kan få til da. Mer arbeid på deg, det. Nei, det er du som har mekaniker. Nei. Jo. Nei. Akbar. Din fjert. Hvor? Din gamle skrokk. Du, fatter du det nå, eller kommer jeg der ute og begynner å kalle deg kun bestemors skrokk? Du er skrokk, du. Nei, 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 nei. Åh, jeg kan kjøre en lille fort med den der steinsvansen, da. Kjem sikkert folk til å tenke, ja, det er ikke så rart om du bøyer den svansen din. Sånn. Litt flekk ut, men... Hvor du sa for noe, Akbar? Låg den bunt, den bare passer. Ja. Sånn. Skal jeg kjøre over hele, eller skal jeg bare kjøre der det er stein, tror jeg? Er det bare der det er stein, det var? Ja. Jeg kan ta dette langdraget her, da. Han sa vi kunne bare ta steinen og selge den, hvis vi ville det. Du kunne bare høve det opp, hvis du ville det. Ja, jeg satt og tenkte på det i sted, at jeg skal finne en egen plass til å gjøre det. Sånn. Nei. Ja, da må du gjøre det, da bare plukker du der det er stein, og så kjører jeg ikke overalt. Nei. Men nokre stein er jo så mye stein da, at du kan like sånn at bare kjører mer nedi. Sa han noe til det, hvor mye vi skulle få i timen, eller? Det er jo 600 kroner i timen. Ja, det er bra nå da. At vi bruker en lang dag her. Åja. Da blir det cash i kassa. Da har jeg ikke sikkert at min treminøren har vært og gravd lel da. Da har jeg litt penger til overs. Jeg var så redd for å bli så uhørvelig blakk. Du skulle jo ikke få mer enn 150 kroner da, lærte du. Skal jeg prate med en? Og si da at hvis det er noen som skal lite lønn, så er det en Akbar, skal jeg si. Nei, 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 nei. Jo, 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 jo. Han driver bare med tull, skal jeg si da. Jeg vet noe at jeg ikke gjør. Seriøs mann, vet du. Åh, verste jeg har hørt i dag. Seriøs mann, du. Ja, ja, det er vel. Det er du vel ikke? Hva prater du? Nei vel? Det er du vel ikke? Nei vel? Bare fjåseri på det i dag. Ja, det er ikke rart da når jeg er med deg. Og det er ikke skyld på meg at du er fjåse. Jo jo. Nei nei. Jo.
Skal vi se. Tenk å kunne ha fått sett lastapparatet i flyt, du. Det var jo noe. Kunne jeg bare ha gitt full pedal over jordet. Nei, for det var så mye her at det er like streit å bare kjøre slik som jeg gjorde i starten. Sånn. Herregud. Det var nesten så det ble snikkerjobb. Åh, såpass. Ja, jeg holdt på å ta det. Plass. Da er det ikke sikkert å få 650 kroner timen. Nei, men jeg hadde skulda på det da. Du, du kan ikke skylde på meg. Da hadde jeg sagt da at du kjørte borti det med skurtrisken, ass, altså, hvis det. Nei. Jo. Skal vi jo... Åja, du kjører slekk, ja, det var lurt. Sånn. Da er jeg snart ei full svans. Ja. Klarer med dette ute og kjøre inn igjen da? Åja. Sånn. Hvor er det vi skal ta og legge det til nå, tror du? Bare legge det bort i hjørnet her inn mot dette sugarbit-hjulet ditt. Ja, ellers har den jo plass bort med skutresjeren der, som kunne vi putte det. Ja. Sånn. Ja, jeg kan legge det ned på der inn. Kjøre ned ut av velter da, det hadde vært fint. Velte med lånt traktor, det skal jeg ikke gjøre nå. Nei, det er lurt å unngå. Skal vi se. Jeg tror jeg legger det bakom skuret her. Her tror jeg legger det. Sånn. Han Frank skulle gjøsle på litt etterpå, da når han var ferdig. Ja, det var lurt. Eller kelke på, hva han gjorde da. For såmaskinen, den var på service, og den hadde han ikke. Nei. Han sa usikker om han hadde kelkvogn eller kelkspreder, men har han kelkvogn, så får han bare bruke Jondin. Ja. Den du har drevet ratt, da. Han gjør det, vet du. Må se. Nei, jeg vil ikke ha så fryktelig lågt lastapparat. Kjekt å kunne svinge når han kjører. Det gjør å funke bedre av det. Ja. Litt lettere å manøvrere seg rundt ting. Og litt kjekt da, for han får jo bort alt dette her slags topplaget, tørv og drit, når han bare kjører hele jordet. Ah, ja. For da er jo egentlig så bedre klart til slutt. Ah, ja. Flat og konsentrert i bilen. Sånn. Nei, men vi får ta oss og fortsette litt med da, folkens. Altså, når vi begynner å nemme oss slik bortimot ferdig, så kommer vi at. Og så får vi se hvor langt vi får filme resten av det som er da, med kelkinger, men Franco litt. Så da ses vi snart. Ja, da er vi ferdige da. Ja. Det var gutt å få gjort. Bare et opplysning. Ja, og bare til opplysning så er det en Akbar som har bommet i dag. Nei! Det er du som har kjørt her! Nei! Åh, jeg følte at jeg måtte få sagt det. Moro sammen, ja. Føler for mye rart. Nei! Nei! Ikke ødelegger utevinn din nå. Nei.
Og jeg hadde skrattet om du hadde kjørt den i fillebett første dagen. Det eneste som står at å få gjort da, det er å så, men det må vi jo vente med. Fordi såmaskinen var på reparasjon, og så er det jo selvsagt å kaste på noe kunstgjødsel da. Men det gjør vi etter vi har sådd, tenker jeg da. Ah, så der, ja, ha med hengeren min, du, da. Ja, ja. Du har den igjen. Nei, nei, du kan ta den med hjem, du. Jeg får la deg kjøre fremst, da. Man venter på en Frank, han har traktoren sin. Sånn at vi ikke bare kjører ifrån. Han har jo buntepiggen min nå, han, ja. Den her kunne jeg sette på tre punkt bakpå, da. Ja, jeg vet. Da kan du kjøre. Du kan jo få fatt i små kunstner som spreder til, så vet du, så kan du ta slike ukorante jordør, men... Ja. Danger står det bak på den hengeren der, hvis jeg har med rett når du kjører den. Du! Ja? Jeg trykker på knappen for å hekte den av. Nei! Ikke noe sabotering her. Er du i England, du vel? Du, ty still med deg nå. Pass det hvis du skal gjennom butikkplassen, for da kommer noen nye varer der. Var det tungt? Ja, litt. Bedre nå. Å, du! Nei, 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 nei. Nå ripa jo penger nå. Hva sa han hit? Nei, ned til meg. Han skal jo vaske av stålen hans da, før vi lever en natt. Jeg skulle få... den der høytrykkspilleren løpet av dagen i dag. Ja. Jeg tar ikke tid til å vente på oss. Akbar! Toppmorna! Å, karma! Jeg er så glad i karma. Hva styr så havner jeg ute i vannet her? Det er utevind din, det går utover, ikke hengeren min. Nei, men det var hengeren jeg tenkte jeg skulle putte igjen da. Ja, da har du jobben i kveld du da, mens Eon Frank sitter inne og etter middag. Nei, nei, nei. Blå, nå skal Eon Frank knute mat, og så må du plukke opp at henger. Nei. Nei. Så her, ja. Sånn. Ja, men dette ble bra det. Thank you, Frank, at du tok meg tilbake og satt den. Å, den kråka styrta rett tilbake den da. Det ga nesten hjelva. Nei. Det... jo. Nei. Du flater du og den neien din. Jeg skal slå deg i hugget med steikepanna mi. Nei! Du kjører på bordet mitt, stolen min og alt. Nei, Akbar! Akbar! Kaste deg grillen min på utevenn din! Fy flate, ass. Kom igjen, da. Du, la deg grillen min nå. Nei, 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 nei. Sånn, nå kan du prøve å kjøre inn. Nei. Au! La, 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 la. Flytt det! Så her kan du ta med deg et angbytt av de. Sånn, nå datt den ned der. Sånn er det vel å stå i hele tiden. Nei. Jeg hugger litt inn i bytta, vet du. Det er ingenting, jeg. Nei, det var vel akkurat det jeg mente da. Du pleier som regel ikke sånn nå. Du, det er ikke så mørkt på kino som hos deg da, mann. Kronisk mørkt hos deg, Akbar. Nei. Jo. Nei. Ja, nei, men nå er jeg faktisk litt sleit inn for i dag. Så nå tenker jeg da at nå vil vi snurre inn og ete mat og koses ut kvelden. Ja. Så får vi se hvor slags påfunn vi finner på at neste gang. Nå får vi bort og sabotere garn til Akbar, tenker jeg. Nei. Jo, jo. Nei, da har vi opp huset ditt. Jeg skal ha med dynna mitt og krattknuser i da.
plan. Neida. Nei, men da skal Nakbar få lov til å si ha det. Ha det bra. Yes, yes, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.